Ja, takk skal jeg ha for de gode ord som jeg ble møtt med. Jeg var inne her i 2014, i mai. Det var den tiden jeg var prest i Arna. Og så har jeg visst lovt to ganger senere at jeg skulle komme. En pinsehelg blant annet, men det har ikke laget seg slik. Men nå er vi her. Jeg er litt sånn ør etter denne turen over Kvamskogen nå rett før jeg kom hit, for det snur ganske kraftig, og glatt var det. Men nå får vi be Gud om at han hjelper oss alle sammen. Det er Filippabrevet som vi skal stanse for denne bibelveka. I alt 6 bibeltimer, og nå er det naturligvis ikke mulig og gå gjennom hele brevet slik at vi får med oss alt som står der. Det tar jeg ikke sikte på, for det let seg ikke gjøre på noen måte på bare noen få timer. Men vi skal nå lese brevet, og brevet taler sterkt for seg selv, og så er det enkelte spesielle ting som jeg har fått tro for å ta fram, og de ser også hva jeg vil legge vekta ved de overskriftene som er sett for hver bibeltime. Og i kveld er det kapittel 1, vers 1-14, vi skal stanse for. Og overskriften er: Guds ord er ikke bundet. Jeg går ut fra norsk bibel, nynorsk omsetning fra 1994, men jeg kommer nok også inn på andre omsetninger etter hvert. Men la oss nå først be sammen. Herre Jesus Kristus, du vår frelser og forsoner, du som er Guds levende sønn. Vi vil takke deg fordi vi får være sammen her på denne måten. Vi takker deg fordi vi har ditt eget løfte om at der vi kommer ditt navn i hug, er du selv til stades. Jeg ber i ditt navn at du vil tale til vårt hjerte i denne kveldstund. Jeg ber om å få være et redskap for deg, Jesus, både fordi jeg selv trenger ditt ord i mitt eget hjerte, og at jeg får være et redskap så du selv får tale til deg som nå hører på. Amen. Nå er det veldig greit hvis alle har en bibel eller et nytestamente, og de som ikke har, så står det noen bak i kroken. Du har delt ut allerede. Det lyder en sång i natta, og den lyder fra det innerste rommet i et mørkt fengsel, og der sitter to menn. Etter at de er blitt mishandlet, er hele ryggen til de to et eneste blodig sår som gir ulidelige smerter. De har fått alvorlig prylestraff og mishandling, og nå sitter de i stokken, i det mørkeste fangehålet. Og det å sitte med føttene skrudd fast i stokken, det var en pinereiskap, slik innrettet at en verken kunne sitte eller ligge uten å lide de fæleste smerter. Time etter time gikk. Så ved midnattstid lyder en sång i natta. Det er Paulus og Silas som syng lovsanger til Guds ære. Og de andre fangene hører på. Det er lovsang i mørket. Vi er i Filippi, cirka år 50. Det er Paulus som på sin andre misjonsreise er kommet til Filippi. Han er sammen med Silas.
Andre misjonsreise rekna en med varte fra ca. år 50 til år 52. I Apostelgjerningene kapittel 16 har vi et langt avsnitt om det som skjedde da Paulus kom første gangen til Filippi. Så, 10 år senere, vi er i år 61 eller 62, så lyder på nytt en lovsang i natta. Paulus sitter nå i fengsel i Roma, og Timotheus, hans medarbeider og venn, er sammen med han der. Igjen lyder lovsang i natta. Ja, for Filippa-brevet, som Paulus skrev der, kan ikke beskrives bedre enn som en lovsang, en gledesang, som stiger opp fra fengselet der apostelen sitter og venter på utgangen av sin sak. Filippa-brevet er et av disse brevene som blir kallet for fangenskapsbrevene til Paulus. Og dette brevet er på en særlig måte Paulus sitt brev om gleda. Gjennom hele brevet dukker ordet glede opp på ulike måter, hele 16 ganger. Og vi kan vel med god grunn sette det som en overskrift over hele brevet, som vi skal komme tilbake til i kapittel 4. Gled dykk i Herren alltid. Igjen vil jeg si gled dykk. Det er skrevet av en fange, og det er skrevet til slike som må lide mye for Jesu navns skyld. Det er skrevet under det som vi menneskelig sett ville kalle tunge kår. Det ser ut til å være stengte dører, og det ser ut til å være en mørk og håpløs framtid. Og så er det ikke noe brev som ånder mer av glede enn nettopp dette brevet. Det er i sanning et gledens brev, Filippa-brevet. Nå kan det være verd å se litt mer på hvordan det var da Paulus kom første gangen til Filippi. Og det leser vi om i Apostelgjerningene kapittel 16. Nå har vi ikke tid til å lese det her, men du finner det i vers 5-40. Så det er ganske stort avsnitt. Men jeg skal kort si litt om det vi møter der. Paulus sammen med Silas, de kommer til Filippi, og der på sabbatsdagen så går de ned til ei elv og begynner å tale til de som er samlet der. Det var vel særlig jøder. Der er det blant annet ei purpurkremmerske som heter Lydia. Hun er fra Thyatira i Lilleasia, altså dagens Vest-Tyrkia. Og Thyatira var kjent for sin purpurindustri. Og hun har tydeligvis drevet en god forretning, og etter alt å dømme vært en velstående kvinne, en drivende forretningskvinne, vil vi kanskje si med dagens språkbruk. Paulus skriver om henne at hun gav akt på det som ble sagt da Paulus forkynte evangeliet. Og den hellige ande åpna hjertet hennes. Hun kom til tro, ble frelst og ble døpt. Og så sa hun det at Paulus og Silas måtte komme og bo i hennes hus, og det gjorde de da også. Der i Filippi var det ei kvinne med ei spådomsånd, som begynte å rope etter Paulus og Silas. Paulus driv denne spådomsånda ut av henne, og dermed kunne hun ikke lenger være til inntekt for de som eide henne. De anklager naturligvis Paulus og Silas for myndighetene i byen, at dette skulle være noe særskilt farlige oppviglere. Og myndighetene tok affære og kastet dem i fengsel. Det er svært ordknapt framstilt,
men det har sikkert gått ganske voldsomt for seg. For de ble putta i det innerste fangehålet, lenka til veggen og med føttene i stokken, som jeg nevnte. Så der satt de forsvarlig. Og så skjedde det som jeg begynte bibeltimen med. Der satt de og sang lovsanger til Gud i fengselet i Filippi. Paulus og Silas. Og midt på natta så kom det et jordskjelv. Boltene falt ut av veggen, lenkene løsna, og det som føttene var festa i, det spratt opp. Og så kunne de gå som de ville. Og da fangevakteren så dette, så drog han sverdet sitt og ville drepe seg. Men da ropa Paulus til han, «Gjer deg ingenting, vi er her alle.» Ingen hadde rømt. Og dette gjorde et veldig inntrykk på denne fangevokteren. Og så spør han, «Hva skal jeg gjøre for at jeg kan bli frelst?» Og Paulus svarer, «Det er der det kjente ordet kommer inn. Tro på den Herre Jesus, så skal du bli frelst, du og ditt hus.» Så kom det bud fra myndighetene at de skulle være fri. Men da svarte Paulus, «Nei, de får komme sjøl og sette oss fri, for vi er nemlig romerske borgere. De har sett oss i fengsel uten lov og dom, og da får de komme sjøl og sette oss fri. Og det å sette noen i fengsel uten lov og dom, det hadde de ikke lov til å gjøre med en romersk borger, eller en som hadde romersk borgerrett. Og da ble de engstelige, disse øvrighetspersonene, da de hørte det, at det var romerske borgere. Det hadde de ikke visst. Og det var en alvorlig sak å sette noen sånne inn uten lov og dom. Vel, jeg skal ikke gå mer inn på det. Det førte iallfall til at Paulus og Silas drog derifra og videre på sin misjonsreise. Her i apostelgjerningene 16 så stifter vi altså nærmere bekjentskap med to personer i Filippi. Den ene er altså Lydia, og så er det fangevokteren, som vi merkelig nok ikke får vite navnet på. Men vi hører om begge disse to at de ble døpte sammen med hele sitt hus, sånn at disse to familiene kommer sannsynligvis da til å utgjøre noe av kjernen i forsamlinga der i Filippi. Cirka 10 år senere sitter altså Paulus i fengsel i Roma og skriver Filippabrevet. Han er kommet dit etter at den tredje misjonsreisen var fullført. Vi ser i Romabrevet kapittel 15 at Paulus ved slutten av sin tredje misjonsreise, så er han i Korint, og så skal han reise opp til Jerusalem med en gave som er samlet inn i Makedonia og Akaia til de fattige blant de kristne i Jerusalem. Og da kan det kanskje være lurt å ta fram det kartet som du har fått levert ut. Midt på, oppe, så finner jeg Hellas. Romerne hadde delt Hellas i to hovedprovinser, nemlig Makedonia i nord, med Thessalonika som hovedstad der. Og så den andre delen, Akaia i sør, med Korint som hovedstad. Mens vi nå har kartet framme, så kan du jo la blikket gli litt til høyre. Da får du store deler av dagens Tyrkia. Og så ser du at det er delt inn i provinser. Romerske provinser, alt sammen. Det var de som hadde kontrollen. Jeg har selv reist i alle disse her. Pontus og Bithynia og Kappadokia og Galatia og Frygia, Asia og Lykia og Pamfylia. Jeg har reist rundt der. Så jeg er bra kjent i området der. Men det er jo stort da. Det er store områder.
Vel, det kan være greit å vite litt hvor vi er. En liten ting til, kanskje. Paulus, han kom jo da over fra Troas, som du ser i dagens Vest-Tyrkia, og så kom han da til Neapolis, som er havnebyen, eller Kavala, og så reiste han videre innover til Filippi. Neapolis er i dag en ganske stor by, men Filippi er ikke det. Der er det mest utgravninger, og så er det litt bebyggelse ved siden av. Men der har de altså litt av der vi er. Vel, når Paulus så har lagt denne gåva i deres hender som bodde i Jerusalem, sier han, så vil han reise videre til Roma og videre vestover til Spania. Og etter å ha vært en tid i Roma og nytt godt av samværet med de kristne der, så ønsker han å få følge av noen av dem til Spania. Men nå gikk det ikke akkurat på den måten som apostelen hadde tenkt. Paulus var for så vidt forberedt på at det ikke skulle komme til å gå slik heller. Han ble tatt til fange i Jerusalem, og for å si det kort, han innanka saka si for keisaren, og merk, det gjør han ikke av personlige grunner, men for evangeliets skyld. Måtte han det, og gjorde han det. Han kunne også gjøre det, fordi han var romersk statsborger. Han benyttet seg av det, av hensyn til evangeliet. Og så ble han da ført til Rom som fange. Han kom nå i fengsel og i vansker, og hans sak, den var ennå ikke avgjort. Det går tydelig fram, ikke minst av det han skriver i kapittel 2, at hans sak, den ser han ikke utgangen på ennå. Han vet ikke om det blir ved liv eller ved død. Han nå skal herliggjøre Jesus ved sitt legeme. Han vet ikke sikkert, men han tror likevel bestemt at det kommer til å bli ved liv. Det ser vi av det vi leser i kapittel 1, og så ble det også slik. Han ble fri fra dette fengselet. Han ble tatt til fange senere en gang, og da måtte han lide martyrdøden under keiser Nero. Men denne gangen, når han nå sitter i fengsel, det kom han jo fri igjen fra. Og han kom nok også til Spania, det er det gode vitnesbyrd om. Men Paulus sitter nå som fange i Roma og skriver til deg i Filippi. De står i den samme striden som de så meg stria, og som de nå hører at det fremleis har, står det i det siste verset i kapittel 1. Når Paulus skriver Filippabrevet, så er det tydelig at forsamlingen der i Filippi har begynt å oppleve mye motgang og mye motstand på grunn av sin tro på Jesus. Nå gikk de gjennom mye av det samme som de hadde sett Paulus gjennomgå da han var hos dem. Men nå er det på tide å gå til selve bibelteksten, Paulus sitt brev til forsamlinga, menigheten i Filippi. Og nå gjør vi det slik de fleste kveldene at vi leser ikke hele avsnittet med en gang, men vi leser et mindre avsnitt som vi så stanser litt for. Vi leser nå vers 1-2 i kapittel 1. Paulus og Timotheus, Kristi Jesu tjenere, til alle de heilage i Kristus Jesus som er i Filippi, sammen med tilsynsmenn og tjenere for kyrkjelyen. Nåde være med dykk, og fred fra Gud vår Far, og Herren Jesus Kristus. Slik begynner Filippabrevet. Det er inngangen til brevet. Paulus introduserer seg sammen med sin unge venn og medarbeider Timotheus.
Det vil si, det jo Paulus da, som egentlig skriver brevet. Timotius er ikke apostelen sin medforfatter til Filippabrevet. Det går jo fram av kapittel 1, 3 og følgende, der apostelen taler om seg selv i første person, jeg. Kristi Jesu tjenere, står det i omsetninga der i vers 1. Det står ikke i grunnteksten. Der står det treller, eller slaver. Kristi Jesu treller. Og det er som slike de skriver dette brevet. Ordet for trell på gresk er i entall doulos, i flertall douloi. Det finnes et ord for tjener også på gresk. Diakonos i entall, diakonois i flertall. Og da hører de at da nærmer vi oss det norske ordet diakon. Og det er brukt her i ordet menighetstjener eller tjenere for kirkelyen. Men det ordet for tjener, diakonos, det kan ikke brukes om et menneske sitt gudsforhold. Men det er et ord som passer i vår tjeneste og for våre medmenneske og våre medkristne. Da kan vi bruke ordet tjener, diakon, diakonos. Apostelen Paulus, han presenterer seg og introduserer seg i sine brev med Jesu Kristi trell. Jesu Kristi tjener er det omsett med overalt. Men du skjønner at når vi omsetter det der ordet doulos, eller douloi, med tjener, så kommer ikke det viktigste fram. For Paulus vil med dette si, jeg er Guds eiendom. Det er Jesus som eier meg med hud og hår, og alt jeg er og har. Det er Jesus som eier meg. Jeg tilhører Jesus, og for Paulus er det hans ære og hans ros. Og i dette står alle kristne likt med apostelen. Vi også får lov å si, jeg er Guds eiendom. Jesus eier meg. Jeg tilhører ikke meg selv. Mitt liv, det er Guds. Og det er noe så stort og så ufattelig og så rikt at vi nok ikke aner det nesten. Og dette er samtidig den sterkeste kallsbevissthet en kristen skal ha. Og det har jeg gjerne sagt til særlig unge mennesker da. Dette er den sterkeste kallsbevissthet en kristen kan ha. Men det gjelder hele livet. Det betyr, er vi Herrens eiendom, da står vi også til hans disposisjon. Det er det han og ikke vi selv som bestemmer over vårt liv. Men du, dette lærer vi nok så sent. Ofte går det et langt liv før dette begynner å gå inn. Men er det han som eier meg, slik at jeg står til hans disposisjon, og det er han som bestemmer over mitt liv, da har Herren også tanker og planer for alt som møter meg. Alt som møter meg, alt som angår meg i livet, vel, da er det Herrens eiendom det også. Begynn å tenke litt på det. Samme hva du kommer opp i, samme hva du blir ute for. Hører du Jesus til, så er også det hans eiendom, det som møter deg. Og når vi blir rammet av sykdom, vel, som jeg sier, da er det Herrens eiendom det også, at jeg er blitt syk, hvis jeg blir det. Og får Herren bruke oss, kommer det til å vise seg at han på alle måter er ansvarlig for oss.
På alle måter drar han omsorg og tar vare på sin eiendom. Og så skriver apostelen til alle de heilage i Kristus Jesus som er i Filippi. Når ordet heilag blir brukt om menneske, så betyr det ganske enkelt å være i samfunn med Gud. De er i samfunn med Gud ved Jesus Kristus, disse som han skriver til i Filippi. Alle som tror på Jesus er heilage, fordi Jesus har kjøpt oss fri fra våre synder med sitt eget blod. Til alle de heilage i Kristus Jesus som er i Filippi. Og så er det en spesiell sak der i innledningen. Han helser særlig de som da er tilsynsmenn og tjenere, diakoner for kyrkjelyen. Men det kan jeg ikke si mer om nå. Så kommer i helsing et helseønske i vers 2. Av vers 1 og 2 ser vi at skjema for brevskriving i oldtida, det var avsender først, Paulus og Timotius, Kristi Jesu tjenere, så adresse til alle de heilage i Kristus Jesus som er i Filippi sammen med tilsynsmenn og tjenere for kyrkjelyen, og til slutt ei helsing, et helseønske, som vi nå kommer til i vers 2. Nåde være med dykk og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Dette er ikke bare ord. Vi ser det ofte som pene ord, som gode ord, når velsigninga blir lyst over ei forsamling. Nei, det er nok noe mye mer enn som så etter Guds eget ord. Det er en realitet. I den aronittiske velsigninga i 4. Mosebok 6, vers 24-26, 4. Mosebok 6, så kaller Gud det å legge Guds navn på folket. Såleis skal jeg legge Guds navn på mitt folk Israel. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Den fullstendige form for den apostoliske velsigninga i det nye testamentet lyder slik: Vår Herre Jesu Kristi nåde, Guds kjærleik og den heilage andens samfunn være med dykk. Den apostoliske velsigninga kommer igjen i litt variert form hos apostelen Paulus i hans brev. For eksempel slik som her i vers 2, Nåde være med dykk og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Men den inneholder samme som den fullstendige apostoliske velsigninga og den aronittiske velsigninga i 4. Mosebok. Også dette, slik vi møter den her i dette brevet og i andre brev, er å legge Guds navn på folket, å legge Guds navn på de som brevet blir skrevet til, og alle framtidige lesere. Gjennom denne helsinga får vi ei helsing fra Herren sjølv til oss personlig, når vi leste, og når jeg siterer det her, vi mottar det som disse orda sier. Det er Herrens mening at dette skal sies, at dette skal lyde i våre forsamlinger, og det er framfor alt hans mening at vi da skal si takk. Takk, Herre. Vi leser videre vers 3-11. Jeg takker min Gud så ofte som jeg tenker på dykk. Alltid når jeg ber, gjør jeg min bønn for dykk alle med glede. For fra første dagen og like til nå
har de hatt samfunn med meg i arbeidet for evangeliet. Og jeg er fullt viss på dette, at han som tok til med en god gjerning i dykk, vil fullføre henne helt fram til Jesu Kristi dag. Det er bare rett at jeg tenker slik om dykk alle, fordi jeg ber dykk i hjertet mitt, for de står sammen med meg i nåden, både når jeg er i lekker, og når jeg forsvarer og stadfester evangeliet. For Gud er mitt vitne på hvordan jeg lengter etter dykk alle med Kristi Jesu hjertelag. Og dette ber jeg om, at kjærleken dykker må være mer og mer rik på kunnskap og all innsikt, slik at de kan dømme om hva som er rett i de ymse spørsmålene, så de kan stå reine og uten lyte til Kristi dag, fylt av rettferdsfrukt ved Jesus Kristus, Gud til lov og ære. Nå går apostelen over til å snakke om sitt forhold til leserne. Før han begynner med sitt budskap som kommer i vers 12 og utover, har vi i vers 3-11 noe om hans personlige forhold til leserne, som begynner med at han takker Gud. Sammenhengen mellom vers 3 og vers 4 kan vi uttrykke slik: «Jeg takker min Gud så ofte som jeg tenker på deg, i det, eller ved at, kunne vi si, jeg alltid når jeg ber, gjør jeg min bønn for deg alle med glede.» Det er med glede han tenker på deg, og det har en helt konkret årsak. Vers 5: «For fra første dagen og like til nå har de hatt samfunn med meg i arbeidet for evangeliet.» I vers 5 er det sånn at i blant annet eldre omsetninger, også den jeg har nå, så står det: «På grunn av deres samfunn med meg i arbeidet for evangeliet.» Men det er et innskudd når det står slik: «I arbeidet for». Det står ikke i grunnteksten. Det står ikke på gresk. Det som blir sagt her, det er: «På grunn av deres samfunn med meg i evangeliet.» Det er det som står bokstavelig. Norsk Bibel, bokmål, revidert 2007. Den er ikke blitt revidert på nynorsk. Men der står det i vers 5: «På grunn av deres samfunn i evangeliet fra første dag av og like til nå.» Jeg tror jeg må ha med et lite innskudd. Jeg får også si det nå, at denne første bibeltimen, siden vi bare har en, blir noen minutter lengre enn de andre, for da har jeg tenkt å bruke liksom en skoletime på dem. Men i kveld blir det litt lengre, kanskje. Jeg tror det er rett å ta med et eksempel på det jeg snakker om nå. For vi har eksempel på at en omsetning må bruke flere ord for å få fram meninger i grunnteksten, selv om en bør være så nær teksten som mulig. Og da kan du slå opp i Romerbrevet 1.1. I omsetningen står det at Paulus er utvalgt til å forkynne Guds evangelium. Det står i det første verset. Utvalgt til å forkynne Guds evangelium. Men egentlig står det i grunnteksten: utvalgt, eller utkåret, til Guds evangelium. Det ordet forkynner er også et innskudd. Ja, hvorfor står det da? Jo, det er nok sett til fordi evangeliet er et budskap. Og det viktigste ved et budskap er jo å forkynne det. Og forkynningen var det også i høy grad selve hovedsaken for apostelen Paulus. Men om vi sier at Paulus han er utvalgt til Guds evangelium, så er vel det sterkere enn om vi sier utvalgt til å forkynne Guds evangelium. Men begge deler er med.
får nemlig utvalgt til Guds evangelium få fram at hele Pauli liv og tilværelse, det tilhører evangeliet. Han ikke bare forkynner evangeliet, men Paulus simpelthen lever og til for evangeliet. Ja, han syr telt for evangeliet. Han arbeider, han kviler, han søv, han et for evangeliets skuld. Det er det som ligger i dette utvalg til Guds evangelium. Men tilbake til 1.5 da. Her i Filippabrevet. Samfunn i evangeliet, eller samfunn i arbeidet for evangeliet. Og når jeg bruker litt tid på dette i kveld, så er det av en grunn. Dette er viktig. Dette er viktig. Når vi sier samfunn med meg i evangeliet, så ser vi noe som er veldig viktig. Da er poenget at det er evangeliet om Jesus som skaper det kristne fellesskapet. Det er evangeliet om Jesus som skaper egenskapen mellom de truende. Evangeliet er trua sin grunn. Og det er det som er trua sin grunn som også skaper alt annet godt mellom de truende. Likevel tror jeg at de gamle bibelomsetterne har sett noe her, og som altså godt visste hva grunnteksten sa, og som likevel valgte å ta med dette innskuddet på norsk i arbeidet for evangeliet. For evangeliet, det omfatter ikke bare evangeliets innhold, men også forkynning av det. Evangeliet er ikke en stillestående, men en bevegelig ting, er det en som har sagt. Evangeliet kan ikke være i ro. Og når Paulus takker for leserne sitt samfunn med han i evangeliet, da kan det ikke bare være i den mening at filipperne delte trua på evangeliet med han. I så fall ville den tilføyingen som de ser fra den første dag sier temmelig lite. Denne tilføyingen at de fra den første dag av sitt trosliv og inntil nå, da Paulus skriver, framhever at de har tatt del med Paulus i arbeidet for evangeliet. Og det passer godt med alt det vi leser ellers i apostelgjerningene. Apostelen takker for det han skriver til i Filippi. Han ber for dem med glede. De er ett med Paulus i evangeliet bakom den gjerningen de står i. Og derfor var det så om å gjøre også for deg i Filippi å være med på å utbreie evangeliet. De hadde sett noe, de var kommet i samfunn med apostelen i evangeliet, og dermed også i samfunn med apostelen i arbeidet for evangeliet. Det er dette samfunnet i evangeliet som det egentlig er spørsmål om i dag også. Og de som står i dette samfunnet, de er den egentlige drivkraften i alt som heter misjon. Og slik har det alltid vært. Det arbeid som tel, det som er verd, og ikke minst det arbeid som er av Gud, det springer ut av at en har samfunn med de som begynte Guds gjerning. Det store spørsmål for oss i dag i kristent arbeid, enten du tenker på kyrkje eller kristne organisasjoner i misjonen, det er dette. Står vi i samfunn med apostelen Paulus og det han står for i vårt arbeid for evangeliet? Paulus skriver en liten setning i vers 7 som sier ganske mye. Siden det alle har del med meg i nåden. Det var det Paulus forkynte. Dette hadde de i Filippi fått del med han i.
Dette hadde i samfunn med Paulus i, og ut ifra det var det arbeidet for evangeliet skjedde. Men nå kan vi et lite øyeblikk se denne saken fra et litt annet synspunkt. Hvis du slår opp i Johannesevangeliet kapittel 17, først vers 8, der taler Jesus om hvordan det går til å kjenne han, og hva det evige liv består i. Der sier Jesus i sin ypperste prestlige bønn til sin far om sine disipler, vers 8, «De orda som du gav meg, har jeg gitt deg, og de har tatt imot deg og i sanning kjent.» Det er det samme som opplevd, erfart. «At jeg har gått ut fra deg, og de har trodd at du har utsendt meg.» Du hører hva Guds son har fått fra sin far. «De ord som du gav meg, har jeg gitt deg, og de har tatt imot deg.» Og så står det i vers 20, «Jeg ber ikke bare for disse, men også for deg, som ved deira ord kommer til tro på meg.» Ser du sammenhengen her? Jesus taler det han har sett hos sin far. Han har gitt disiplene det han selv har fått fra sin far. Det har han gitt deg, og de har tatt imot det. Og så blir det hele tiden stadig nye mennesker, like fram til i dag, og så lenge verden står. Det blir stadig nye mennesker som ved deira ord, som altså ved apostlene sine ord, kommer til tro på Jesus. Og slik mottar også vi det som Guds son har fått fra sin himmelske far. Her er et samfunn mellom Guds son og Faderen, som er blitt et samfunn mellom Jesus og oss gjennom de apostoliske ord. Så vi har samfunn med deg som ordet gikk ut fra. Vi har samfunn med deg som grunnla arbeidet for å utbre evangeliet. De som Herren sendte ut første gangen. Det er dette samfunnet med apostelen i evangeliet, og dette samfunnet med apostelen i arbeidet for evangeliet, som er saken i dag også. Så kommer da en overtyding som er gitt apostelen av Gud, vers 6. Og jeg er fullt viss på dette, at han som tok til med en god gjerning i dykk, vil fullføre henne helt fram til Jesu Kristi dag. Dette med utbredingen av evangeliet er i høy grad en hjertesak for apostelen. Det er jo hans apostelkall, dette. Og nå sier han et underlig ord her. Og jeg er fullt viss på dette, at han som tok til meg god gjerning i dykk, dette ordet må du betone når du leste, han som begynte en god gjerning i dykk, samtidig betyr den preposisjonen på gresk blant dykk, og begge, både i og blant, skal være med. Han som begynte i dykk, blant dykk, han kommer til å fullføre den gjerningen. Nå er jo vi vant til at dette ordet taler om Guds gjerning i oss som kristne. Og det har vi full rett til å tale om. Og vi har ord om den gjerning Jesus gjør i sine troende i Filippabrevet. Når det taler om Guds gjerning i en kristen, og at Gud vil fullføre sin gjerning i sine troende, så er det bibelsk å tale om det. Og likevel så er det ikke først og fremst det Paulus framhever her. Det han vil framheve er at han som gjør dette i dykk og blant dykk, han har tenkt å fullføre den gjerningen, nemlig utover hele verden. Han stopper ikke med dykk, med andre ord. Det er det han er viss på.
Han som begynte med dykk og blant dykk, han stoppet ikke der. Han kommer til å fortsette denne gjerningen utover hele jorda, inntil hans dag er der. Det er tanken. Ser du at her er det egentlig tale om misjon? Og så skal også vi få være med i denne gjerningen som skal gå sin gang helt fram til Jesu Kristi dag. Og det er ingen og ingenting som kan stanse denne Herrens gjerning. Du merker kanskje at vi nå begynner å nærme oss det som var overskriften på Bibeltimen. Og jeg har enda litt mer å si, men jeg må bruke litt tid på det. Så holder apostelen fram med å understreke i vers 7 og vers 8 det nære forholdet mellom han og de kristne i Filippi. Hvordan han lengter etter å møte dem, hvordan han ber forsamlingen i sitt hjerte. Han understreker sterkt at det ikke er hans naturlige medfødte menneske det dreier seg om. Det er Jesus i han. Det er et hjertelag som er født av Gud, og som han understreker så sterkt, ikke minst i kapittel 2 som vi kommer tilbake til. Det er Jesu eget sinn som er kommet inn i han. Og så hører vi i vers 9-11 hva Paulus ber om for sine lesere. Han ber om at kjærleiken deres må være mer og mer rik på kunnskap og all innsikt. Kunnskap, jeg kan kun ta det veldig kort nå. Kunnskap betyr her den kunnskap som Guds ord gir. Innsikt, det betyr evne til å forstå seg på ting i Guds ords lys. Mer skulle vært sagt, men det kan jeg ikke på grunn av tida. Men hensikten som Paulus peker på det her, slik at de kan dømme om hva som er rett i de ymse spørsmålene. Altså det apostelen ganske særlig ønsker for forsamlingen, det er at forsamlingen skal vekse til å få åndelig dømmekraft. Åndelig dømmekraft. Det skulle vi gjerne hatt en bibeltime om. Men det handler om å kunne se forskjell på det som er sant, godt og rett, og det som bare ligner. Det er så mange ting som møter oss som kristne her i verden. Mange åndsretninger, og mange som gir seg av med å forkynne Guds ord. Og så er det allikevel ikke Guds ord, men etterlikninger. Og denne åndelige dømmekraften er forutsetningen for at de kan stå rene og uten lyte, uten anstøt på Kristi dag, fylte av rettferdsfrukt ved Jesus Kristus, Gud til lov og ære. Det var vers 10 og 11. Dette ber apostelen for deg. Den svenske bibelforskeren som nå er død, for flere år siden, Hugo Odberg, han sier at i grunnen kan frukt karakteriseres med et eneste ord, Jesus. Det som kommer fra han og går til han, det er den rette frukt. Det å bli Jesus ved å bli hans ord, det gir hele frukta. Det er Jesu eget sinn som gjennom oss skal få møte våre medmennesker. Og når dette Jesu Kristi sinn kommer inn i oss, så gjør det et menneske liten i seg selv. Da får en små tanker om seg selv, og ønsker ikke selv å være noe. En er redd for seg selv, redd for alt som kommer fra vårt gamle menneske, vår syndige medfødte natur. Men derfor må en ha Jesus. Så leser vi avsnittet vers 12-14. Jeg vil at de skal vite, brør, at det som har hendt meg heller har ført til framgang for evangeliet. Det har nemlig vært kjent for hele livvakta og for alle de andre at det er for Kristi skyld jeg er i lenker. Og på grunn av lenkene mine har de fleste av brødrene vært så tillitsfulle i Herren
at de med enda større mot taler ordet uten å ottast. Fra vers 12 og utover så går nå apostelen over til å skrive om den situasjonen som han er i, og hva det betyr for evangeliet. Det er tydelig at når Paulus nå er havnet i fangenskap, leier han deira, den store apostel, så er det mange av de truende som tenker på menneskelig vis når han nå er havnet i fangenskap, at nå blir evangeliet hindret. Det at han sitter der bak lås og slå, det må vel være til skade for evangeliet. Nei, sier Paulus, de skal vite at det er det motsatte som er tilfellet, og det er et underlig ord, det han skriver her i vers 12. Jeg vil at de skal vite, brør, at det som har hendt meg heller har ført til framgang for evangeliet. Det var en hemmelighet som filipperne ikke skjønte. De tenkte naturlig menneskelig om dette, at når apostelen er i fengsel, så blir evangeliet hindret. Paulus sier, sånn må de ikke tenke. Det er det motsatte som er tilfelle. Det at de nå sitter i lenker, det har heller tjent til at nå har evangeliet fått lyde inn i sammenhenger der det ellers aldri hadde fått lyde. Jeg husker Øyvind Andersen, som var misjonsskolelærer på Fjellhaug i Oslo i 50 år. Jeg gikk ofte tur med han, og jeg tenker på det han fortalte en gang på 70-tallet. Han ble jo blind midt på 60-tallet, og da var det en som kom til han og sa det, at det er klart at du må få syn igjen, for skal Gud kunne bruke deg, så må du ha både syn og hørsel. Det går ikke uten. Det var liksom underforstått. Det er slutt på virksomheten din nå når du er blitt blind. Men en må jo si, som Øyvind Andersen selv vitner om det, det gikk stikk motsatt. Den virksomhet som han fikk stå i etter at han mistet synet, den var langt rikere enn den han noen gang hadde før dette skjedde. Og han fikk se langt større resultat av Guds ord enn han noen gang før hadde gjort. Og apostelen Paulus vitner, jeg vil at de skal vite, brødre, at det som har hendt meg heller har ført til framgang for evangeliet. Det ordet som på gresk er brukt er om framgang. Det er sannsynligvis et militærteknisk uttrykk som ble brukt om en hær som trengte seg fram, eller som rykte fram i svært ulent eller uframkommelig terreng, enten det nå var skog eller fjell. Og så blir det et malende uttrykk som taler om at alt er mulig for Gud, nettopp der de menneskelige muligheter er forbi. I denne sammenheng så er det et annet ord jeg har lyst til å ta fram, og det er det som er overskriften for i kveld. Du finner det i 2. Timoteus brev, kapittel 2 og vers 9. Det er ikke ofte jeg sier at du skal streke under noe i Bibelen, men har du ikke gjort det akkurat der, så kan du godt streke under det ordet. Det siste delen av vers 9. Guds ord er ikke bundet. Guds ord er ikke bundet. Og merk at da apostelen skrev det, så var han også i fengsel, nemlig det andre fangenskap i Rom, i år 64-65, eller kanskje år 66-67, da han led martyrdøden under keiser Nero. Paulus var i fengsel. Han var bundet. Han var kommet i fengsel på grunn av sitt tjeneste, og det var Guds rikes fiender og motstandere som hadde sett han i fengsel
og stengt for hele hans virksomhet, så det ut til menneskelig talt. Og han skriver om dette til Timoteus da, at han er i bånd og fengsel, men, sier han, Guds ord er ikke bundet. De kunne nok stenge veien for Paulus, i alle fall til synelatende, men de kunne ikke stenge veien for det budskap han forkynte. Det er veldig mye motstand mot Guds ord i dag. Overalt møter vi det. Også under våre forhold møter vi motstand mot Guds ord på så mange forskjellige måter. Og så er det mange, og jeg har hørt kristne som sier det, at nå er det håpløse og vanskelige tider for de kristne i dag. Nå er det vanskelige tider for Guds rike, og det er vanskelige tider for evangeliet. Nei, kjære venner, det er det ikke egentlig. Det er ikke motstand, det er mye motstand, men som det står i et annet ord av apostelen, det er mange motstandere og samtidig åpne dører. Guds ord er nemlig ikke bundet. Og du skal merke deg at Guds ord kan ikke stanses av noen motstand. Det er ikke motstand som er farlig i dagens situasjon i vårt kirkeliv. Men det er det at vi klusser med Guds ord. Det er det at Guds ord ikke får lyde klart. Det er farlig. Det er en alvorlig hindring i dag for oss som kristne. Den ligger i selve kyrkja, og den ligger i de kristne organisasjoner. Det er ikke fra våre motstandere faren egentlig kommer, men den kommer fra oss selv, hvis vi eller når vi tåkelegger Guds ord, og Guds ord ikke får lyde klart og stå fram som dette ord egentlig har gitt oss. Gud har nemlig sagt at det ordet som går ut av min munn, det skal ikke vende tomt tilbake. Merk deg det. Og Jesus sier det i Matteus 4, og det er underlig at så få har tale om dette. Han sier det som svar på djevelens freisting. Jeg siterer det litt for kort da. Mennesket lever av hvert ord som går ut av Guds munn. Legg du merke til noe her? Det som egentlig blir sagt om Guds ord, er at det går ut av Guds munn. Og det som går ut av Guds munn, det kan ikke noe menneske stanse, og virkningen kan ikke noe menneske hindre. Og det ord som går ut av Guds munn kan ikke vende tomt tilbake. Nå er saken den at vi ofte forkludrer dette her. At vi begynner å sitere bibelord og sier at Guds ord kan ikke vende tomt tilbake. Men hvis jeg siterer og bruker bibelord som eksponent, altså som uttrykk for mine egne tanker, ja, men da er det ikke lenger det ord som går ut av Guds munn. Da blir det noe annet. Da blir det et løsrevet eller misbrukt bibelord, fordi det får en annen mening enn det har i Bibelen. Og det skjer i stor utstrekning i dag, særlig i denne forferdelige, tunge debatten som har vært i den norske kyrkja, det som har skjedd på kirkemøtet. Og det har ført med seg, at en har ført inn en liturgi som strir mot Guds ord. Hva er det som skjer? Jo, det er noe i Bibelen som en ikke er enig i. Og så finner de et annet ord, tatt ut av sin sammenheng, og bruker dette løsrevne bibelordet mot skrifta. Da er det ikke Guds ord en har med å gjøre lenger. For Guds ord må få lyde slik som Gud har gitt det, i den sammenheng og i den mening og i den betydning som det har i Bibelen.
og da det ikke bundet. Det bryter gjennom all motstand, og det let seg ikke stenge inn i noen stad. En kan fengsle, og en kan til og med myrde Guds tjenere, men Guds ord trenger igjennom likevel. Det mye forkynning i dag, må vi vel si. Men vi må vel kanskje dessverre også si at det ofte er lite Guds ord i mye av den forkynning som lider. Det vi er kallet til, det er å formidle Guds ord slik som dette ord går ut av Guds munn. Da blir det ikke forgjeves. Da blir det ikke stengt. Da kan det ikke stanses. Da er det ikke bundet. Da trenger det igjennom. Og mitt kall også når jeg står her, det er ikke at jeg skal bruke Guds ord først og fremst, men at Guds ord får bruke meg. Og det er mitt hjertes største ønske når jeg taler, ikke at jeg skal bruke Guds ord, men at Guds ord kunne få lov å bruke meg et lite øyeblikk. Og jeg vet, da er det ikke forgjeves. Vi ser helt til slutt kort på de to siste versene. Hele livvakta står det i vers 13, altså den keiserlige livvakt, de har fått høre evangeliet. Og gjennom deg så har kanskje evangeliet kommet også inn i den mektigste familien i hele Romerriket. Vi får også et glimt i helsinga til slutt i kapittel 4, vers 22. Brødrene helser dere, særlig de som hører til i keiserens hus, sier han. Det er nok ikke medlemmer av selve den keiserlige familie det taler om. Men det dreier seg heller om personer i keiseren sitt tjeneste, enten de nå var slaver eller frie mennesker. Og den keiserlige administrasjonen, eller det keiserlige hoff i Roma, med funksjonærer og tjenere og slaver, det var omfattende. Det snakk om svært mange mennesker, kanskje flere tusen. Så var det noen i keiserens hus som også er blitt truende. Vi vet ikke mye om det, men vi får et lite glimt. Evangeliet har fått inngang i kretser som man ikke kunne tenkt var mulig i verdens hovedstaden. Og så er det blitt kjent at det er for Kristi skyld apostelen er i lenker. Han er ingen forbryter. Han har ikke gjort noe som er gale, men det er på grunn av vitnesbyrdet om Jesus han sitter. Han er ingen forbryter, men han er et vitne om Jesus. Og det er veldig, veldig viktig for apostelen Paulus å få det fram. Og så kan han altså si i vers 14 at nettopp av den grunn så har de truende som er i hans omkrets der i Roma, de har fattet tillit til hans lenker på en sånn måte at de ikke lenger er så redd for motstanden, for de vet at denne motstanden den tjener til framgang for evangeliet, og det har gitt dem enda større mot til å tale ordet uten frykt. Og det skulle vel være et budskap til oss i dag også. For Guds ord er ikke bundet, ikke i dag heller. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ande som var og er og være skal, en sann Gud fra evig og til evig. Amen.